Det, så vil jeg ha bare en liten oppsummering av det vi har gjort så langt, for dette her er da siste to timene for kapittel 1. Så neste uke så begynner vi på kapittel 2. Så da, sånn sett så passer det veldig bra at vi skal bli ferdig med øving 1 søndag ved midnatt. Nå kan dere bare følge med de neste 5 minutterne, så skal jeg bare ta en recap av det kapittel 1 så langt. Vi startet med en sannsynlighetsmodell, det var det store, som var utstyrt med to ting. En sannsynlighetsmodell er utstyrt med et utfallsrom omega, og det er utstyrt med en sannsynlighetslov P. Den sannsynlighetsloven P, den har da tre fundamentale egenskaper, som er positivitet eller ikke-negativitet. Det går ikke å snakke om negative sannsynligheter. Og det er addisjon, forutsatt at vi har disjunkte begivenheter, og det faktum at summen av alle sannsynlighetene var lik 1. Den siste der, summen av alle sannsynligheter lik 1, må være tilfredsstilt sammen med de andre, og det er da vi har en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det kalles også normalisering. Og det har vi hatt på øving 1. Så dette er altså en definisjon, og utifra det så var det 7 forskjellige læresetninger. Det er en konsekvens av den definisjonen her. Og dem skal vi ikke gå gjennom i detalj, vi skal bare gå gjennom raskt. Det var setning 1 om tomme mengde. Det var setning 2 om den spesielle addisjonssetning. Jeg skal si litt om det etterpå. Det er setning 3 om differansen mellom to begivenheter. Det er setning 4 om den generelle addisjonssetningen. Det er setning 5 om komplementsetningen. Det er setning 6 om det vi kaller total sannsynlighet. Setning 7, det er tvillingssetninger. Det er de setningene som følger direkte av definisjonen, eller som en konsekvens av definisjonen. Og jeg har lyst til å ta ut to setninger. Det ene er den generelle addisjonssetningen, som også var en av de 7. Men en setning som ikke var blant de 7, det var den her. Så la meg ta og skrive opp akkurat det der. At det her, hva den der kalles av i? Generelle ansetning. Det er den der. Og den her er blant de 7 setningene som følger fra aksiomene. Så det var setning nummer 4 eller noe sånt. Setning 4, tror jeg det var. La meg sjekke for sikkerhet, slik at de slipper å stå her og synse. Ja, det var setning 4. Så det var setning 4. Så den er der nå. Men så var det en setning her som ikke er blant de 7. Og det er noe som husker navnet på denne. Hva er navnet på den setningen der? Er det noen som husker det? Her var det øverste var addisjonssetningen, og det her dreier seg om... Eller... Hva er det vi kaller den der? Multiplikasjonssetning, ja. Og ikke nok med det, det er en generelle multisetning. Ikke... blant de... 7. For der måtte vi først definere og se litt på det vi snakket om betinget sannsynlighet. For her inngår det betinget sannsynlighet, A gitt B, og det var ikke en del av det vi så på i aksiomene, eller det var en del av det vi så på i M7. Så derfor skiller den der seg litt ut, den generelle multiplikasjonssetning, fordi at vi måtte først definere betinget sannsynlighet, A gitt B. Og da hadde vi nok maskineri, nok formalisme til å kunne gjøre den der. Så sånn sett så skiller den seg litt ut. Men det er noe veldig symmetri i det her, som vi teoretikere synes er artig og elegant, er det at du har en addisjonssetning, ja, du har selvfølgelig også en multiplikasjonssetning. Og den generelle setningen, gjelder de generelt, eller gjelder de under visse antakelser? Det gjelder generelt. Gjelder alltid om du vil.
gjelder alltid, og den her gjelder alltid. Så det generelle her helst blir egentlig på alltid da. Er de generelt, så gjennom generelt ikke som, altså alltid. Greit. Og så hvis vi har her nå. Hvis vi har nå, dersom A og B er lik tomme mengde, hva da? Hvis A og B er den tomme mengde, hva kan vi si da? Hva kan vi si da? For det er overlapp, eller ikke? Hvis de ikke overlapper, hva kan vi si om overlappsannsynligheten? Null, ja. Da er den her lik null. Altså, dersom, og det her kalles disjunkt, og hvis dersom disjunkt, som betyr matematisk det her, så er den karen her lik null. Og hva kalles den lillebrorsetningen? Den hele setningen her, den kalles den generelle. Men hva kalles det når, dersom vi har disjunkt, og den der overlappsannsynligheten forsvinner? Hva kalles resten da? Den spesielle. Helt rett. Så la oss se på den her og se om det er samme greia her. La oss si at dersom P av A gitt B, altså at her er regne i Kina-argumentet, er bare gitt P av A, uansett om det regner i Kina eller ikke. Hva da? Da er den her, bare lik da, selvfølgelig bare P av A. Og da ser vi at vi får bare og-sannsynligheten her. Og-sannsynligheten her er da bare P av A alene, en ren P av A, gange, for det er multiplikasjonssetninga, gange en ren P av B. Og det gjelder dersom, og hva kalles den betingelsen der? Regne i Kina-argumentet. Sannsynligheten for at det møter opp 65 personer her gitt at det regner i Kina, er det samme som sannsynligheten for at det møter opp 65 personer her, uavhengig av hva været i Kina er? Ja, det tror jeg. Det er uavhengig av hendelser. Så det betyr, hva kalles den matematiske egenskapen her? Hva var det vi kalte den? Uavhengig begivenheter. Altså at Arne og Bjørnar er uavhengig. Så det her er den matematiske beskrivelsen av uavhengighet. Og vi definerte jo uavhengighet. Der. Dere tenker å slå opp. Jeg bare gjør det for dere. Vi definerte oss uavhengighet. At hvis at dersom det er sånn det her, at A gitt B, B er at det regner i Kina da. Er bare gitt P av A, uavhengig av om det regner i Kina eller ikke, uavhengig av B, så betyr det matematisk dette. Og det betyr jo da at da ser vi at storebroren her, den generelle som gjelder alltid, den reduserer seg da til lillebroren dersom vi har uavhengig. Så vi ser den sterke korrelasjonen det er da mellom storebroren og lillebroren. Greit. Så nå har vi ganske mange setninger som vi skal ha. Bruker, og nå er det med siste setningen vi trenger nå, og da slår vi opp alle på side 72, Bayes lov. Da skriver vi opp en liten ting først, Bayes lov, og det er setning, og den er ganske kjent, og den ser sånn som det her ut, Bayes lov. Skal vi se, vi må bare ha den der. Bayes sier det at den betinget sannsynligheten er lik det her. P av B gitt A gange P av A delt på P av B. Dette er Bayes. La oss bare starte med å skrive opp den der. Dere trenger ikke skrive opp hvis dere vil, fordi at jeg har bare skrevet av dette. Og da starter vi med å spørre.
Når gjelder den her? Gjelder den under visse forutsetninger, eller gjelder den alltid? Forutsetninger eller alltid? Alltid. Så kan du gjerne skrive alltid på den der, om dere vil. Den her gjelder alltid. Det står ikke noen forutsetninger, så den her gjelder ikke sånn. Bevis er ikke veldig aktuelt på eksamen, sånn veldig teknisk sett, men akkurat her har jeg lyst til å vise dere det, for det sier frem hvordan du viser førebevis, og det kan hjelpe dere å huske loven. Dere enige i følgende? For eksempel, vi kan se på det eksempelet som vi hadde med pasienter, der vi hadde en mann, kvinne og gravid. Så hvis vi har her A og B, dere enige at kvinne og gravid det samme som gravid og kvinne? Dere enige i det? At rekkefølgen betyr ingenting. Kvinne og gravid det samme som gravid og kvinne. Greit. Så tar vi venstre sida. Ja, men venstre sida på A og B, det jo ifølge multiplikasjonssetninga av den karen der. Right? For A og B A gitt B ganger P av B. Så den venstre siden her P av A gitt B ganger P av B. Right? Så da har jeg bare sagt at den ligger der. Men så bruker jeg også multiplikasjonssetninger på den der, men da skal jeg bytte om rollen på Arne og Bjørnar. Det betyr at jeg fortsatt skal bruke den setningen her. Bare at der det står Arne skal jeg Bjørnar og omvendt. Og så bare bytte. Så hvis jeg igjen tar den setningen her, multiplikasjonssetningen, den generelle, altså storebroren som alltid gjelder. Ja, men så bare bytte om Arne og Bjørnar. Ja, men da gjør jeg det. Altså, der det står Arne skal jeg Bjørnar og omvendt, så jeg bare bytte om helt strikt. Da blir det jo P av B gitt A ganger P av A. Right? Da har jeg tatt den siden der. Enig? Dere enige at beviset ferdig nå? Noen som kan rekke opp hånden og forklare meg hvorfor beviset ferdig? For det var hit vi skulle. Hvorfor er beviset ferdig nå? Hvordan kommer jeg derifra til dit? Jeg skal ha A gitt B alene. Hva gjør jeg? Ja? Dere på begge sider med N, B på sannsynlighet av B. Yes! Så hvis dere deler på E, P av Bjørnar på venstre, kom og gjør det på høyre. P av B. Og da gjør det, så stryker vi Bjørnar og Bjørnar, og så står igjen med den karen der og gjør ferdig. That's it. Ser dere at dette det samme? Fordi at den der hører til oppe om du vil. Right? Så den hører til oppe. Ferdig. Det beviser. En gang til. Bayes lov, som sier den kompliserte setningen her, som vi skal kommentere og si litt om etterpå. Det bare et faktum at det sånn, og den gjelder alltid. Så beviset. Altså sier det at kvinne og gravid det samme som gravid og kvinne. Det samme tingen. Samme sannsynlighet for det. Jo, men da bruker i den som alltid gjelder her, den generelle multiplikasjonssetningen, for det at og-sannsynligheten har noe med gangen å gjøre, mens eller har noe med pluss å gjøre. Ja, men da behøver jeg bruke det rett opp og ned, multiplikasjonssetninger, for jeg har lov å bruke tidligere etablerte teorier, jeg har lov å bruke tidligere etablerte læresetninger. Så da blir det A gitt B her, det er venstre siden. Og så gjør jeg tilsvarende på høyre, men jeg bare bytter om Arne og Bjørnar. Og så deler jeg på P av B, ferdig.
Da setter jeg en liten firkant, for det, det liksom markerer slutten. Grunnen til at jeg gjør dette, det at dere skal prøve å få et innblikk i hvordan beviset er, og det er two-liners, og så er jeg ferdig, og så kanskje dere husker det litt mer. For hvis de bare smeller opp en setning og sånn er verden, uten å si noe mer, så glemmer dere det fortere. Hvis dere har en story rundt dette her, jo, dere husker at det var kvinne og gravide, samme som gravide og kvinne, altså rekkefølgen der spiller ikke noen rolle. Og fordi at rekkefølgen ikke spiller noen rolle der, så bruker vi multiplikasjonssetninger, bare bytte om A og B, så er vi ferdig. Der er beviset. Det var det vi gikk her på tavla. Her er det faktisk noen som har skrevet det her i neonlys utenfor en butikk, for de var så glad i Bayes lov. Og her er Thomas Baye. Så det er noen som er virkelig glad i statistikk, og har det utenfor en butikk med sånn neonlys, som sagt. Da skal jeg fortelle litt om det her. Dette betyr at hvis I kjenner, for eksempel, hvis de kjenner gravid gitt kvinne, så kan I finne denne omvendte betinget sannsynligheten, kvinne gitt gravid. Så Bayes lov sier noe om vi kjenner til den ene, så vi finner til speilbroren. Se her, en liten ting. Speiling. Nesten alltid, nå skal jeg skrive ned en setning, så bare dere kan følge med først, og så etterpå blir vi enige om hvor vi skal putte den inn her i kompaniet. Det gjør vi sammen. Men la meg først bare skrive ned, og så følger dere bare med, og så blir vi enige om sammen hvor vi skriver ned. Og setningen er følgende. Som regel så er det sånn i det kurset her, at rekkefølgen ikke noe, spiller noen rolle, og sånn som i matematikk. For eksempel 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Husker dere det? At det var det samme? Samme med addisjon. 3 pluss 7 er samme som 7 pluss 3. Rekkefølgen spiller ikke noen rolle. Og akkurat det samme her er kvinne og gravid er jo det samme som gravid og kvinne. Så som regel så spiller ikke rekkefølgen noe. Men når det gjelder betinget sannsynlighet, så kan du ikke bare snu disse. For da har vi en ekstra faktor her. Og det gjør at betinget sannsynlighet i så måte skiller seg litt ut fra det aller, aller meste vi har lært om før. Den setningen skal jeg formulere her nå, og den kan vi for eksempel ta med. Hvor har vi plassen? Det gjelder Bayes lov da, så hvis vi får det til nederst på side 73, det bare en setning, så kanskje vi får det til nederst på side 73 her. Da ble jeg litt glemt ut da. Sånn, og så prøver vi. Hvis dere tar det nederst på side 73 der, for eksempel, så kan dere prøve det. Sånn, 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 kan vi prøve her og skrive det. Hvordan skal vi formulere det? For de fleste størrelser betyr ikke rekkefølgen noe. For de fleste størrelser betyr ikke rekkefølgen noe. Betyr ikke rekkefølgen noe. Rekkefølgen noe, og da tar jeg eksempelet 7 ganger 3, eller 3 ganger 7, komma, 7 pluss 3, eller 3 pluss 7, komma, Et annet eksempel er jo P av A og B. Eller bare, tenk ikke P en gang. Kan bare ta A og B. Eller B og A. Right? For de fleste størrelser betyr ikke rekkefølgen noe. Eksempel på det her er 3 ganger 7. 7 ganger 3 er 3 ganger 7, 7 pluss 3 er 3 pluss 7, og kvinne og gravid er samme som gravid og kvinne. Men betinget sannsynlighet er et hederlig unntak. Komma. Men betinget
sannsynlighet er et unntak. Men betinget sannsynlighet er et unntak. For betinget sannsynlighet så betyr rekkefølgen noe. For betinget sannsynlighet så betyr rekkefølgen noe. For betinget sannsynlighet er rekkefølgen viktig. Riktig. Og den beskrives av Bayes lov. Og den beskrives av Bayes lov. Pam, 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 pam. For betinget sannsynlighet er rekkefølgen viktig, og rekkefølgen, og den beskrives, og sammenhengen, hva er enda mer precis, sammenhengen, jeg skal stå og beklage det, og sammenhengen beskrives av Bayes lov. Da er vi litt mer precis. For betinget sannsynlighet er rekkefølgen viktig, og sammenhengen beskrives av Bayes lov. Sammenhengen mellom speilbrødrene, om du vil. Og sammenhengen beskrives av Bayes lov. For de fleste størrelser betyr ikke rekkefølgen noe, men betinget sannsynlighet er et hederlig unntak. For betinget sannsynlighet er rekkefølgen viktig, og sammenhengen beskrives av Bayes lov. Det kan vi gjerne skrive nederst på side 73, om vi får plass til det. Og da er poenget det at kvinne, sannsynlighet for at vi har kvinne gitt at vi vet at personen er gravid, er en sannsynlighet. Det omvendte er gitt at vi vet at personen er en kvinne, hva er sannsynligheten for at du er gravid? Det er to forskjellige ting. Greit. Da foreslår jeg at vi slår opp og tar et eksempel på det her. Eller forresten, eksempelet der slår på side 74. Det er i forbindelse med likviditet og økonomi og betinget sannsynlighet på side 74. Og det dreier seg da om kunder som har god eller dårlig likviditet, gjør lange eller kortsiktige eller nødvendige investeringer. Der er et eksempel som er veldig likt det vi har gjort før, og jeg har lyst til å hoppe over det eksempelet der, fordi at det er så likt det vi har gjort før.